Hva skjer? Hjertelig velkommen. Hjertelig velkommen? Ok. Hjertelig velkommen til Hva skjer? Nyhetsmagasinet som tar opp det viktigste, og kanskje også det litt mindre viktige, som har skjedd i det siste, sånn at du slipper. Og ja, det er mye spicy i dagens episode. Det har vært det en stund siden sist. Det har skjedd en hel del. Før vi setter i gang, så vil jeg bare minne deg på om at ja, det er lov. Jeg vet du kanskje ikke trodde det, men det er faktisk lov å abonnere på kanalen. Vet du hva? Det er til og med påbudt fra nå av å abonnere. Så ta og gjør det. Og hvis du liker videoene mine veldig godt og har lyst til å støtte meg litt grann, så jeg kan lage mer, og samtidig få tilgang til bonusinnhold som ingen andre får lov til å se, så er det også mulig å bli medlem på kanalen. Du finner en sånn blå knapp der nede, tror jeg. Hvis du har lyst til å gjøre det. Hvis du vil tipse meg om hva jeg burde ta med i disse episodene, må du gjerne join Discorden vår. Der kan du gå inn i kanalen som heter Hva skjer, og legge igjen dine tips og linker. Men, ok, da er vi klare for å finne ut hva som har skjedd. For cirka en måned siden avslørte Sofie Lise at hun skulle ta en pause fra sosiale medier. Og da ble det selvfølgelig spekulert i hva dette skyldes. Er det sånn at hun skal i fengsel, sånn som vi har sett andre influensere gjøre? Er det noe spesielt hun vil holde hemmelig, eller har hun rett og slett bare gått lei? Vel, nå er hun tilbake, og det viser seg at hun har vært på rehab for pillemisbruk. Og det er jo bra på en måte, eller ikke bra at hun har vært avhengig av piller, men altså bra at hun... Jeg vet ikke hva jeg skal si her. Jeg valgte selv å legge meg inn etter å ha brukt godt over et år på å lyge til alle rundt meg om at jeg hadde sluttet på beroligende tabletter. Artiklen er på nynorsk, jeg fant kanskje litt rar artikkel her. Hun stakk også en tur innom Lindmo for å snakke litt om hva som har skjedd i det siste. Influencer Sofie Elise Isaksen delte denne uken for første gang om avhengigheten sin. Influencer Sofie Elise Isaksen delte denne uken for første gang. Gud! Det var litt mye! Mange paniske telefonsamtaler hørte jeg folk ha, og det var kloremerker på veggen på det rommet. Og da var jeg bare sånn, shit, tenk at jeg er her. Det føltes helt jævlig, og utenfor vinduet var det sommer, og jeg tenkte på... Ja, alt jeg gikk glipp av, og ja. Jeg mener, det er jo en bra ting at Sofie Elise har liksom tatt tak, anerkjent at yo, jeg har problemer, gått på rehab og sånn, det er skikkelig bra. Og det er også gyldig grunnen til å ta en pause fra sosiale medier. Men det her Lindmo-intervjuet, jeg vet ikke helt. Det var sommer og fint ute, alle jo var kult, men ikke jeg, for jeg var på rehab, sånn med de crazy folka. For noen syke folk som var der, Jesus. Det har gått så langt at mange har spekulert i om dette var et PR-stunt for å promotere, ja, denne nye podcasten som plutselig dukket opp. Og da tror jeg du skal være ganske dedikert hvis du begynner på piller for å kunne dra på rehab, for å kunne ha en interessant historie og promotere til en podcast. Jeg tenker Sofie Elise kunne ha funnet på noe annet som hadde vært lettere. Men hei, all power til Sofie Elise, Slay Queen. Håper du er sterkere tilbake nå og kan gjøre mye gøy i fremtiden uten piller. Hurra! De siste ukene har sjakkverden, og egentlig hele verden for øvrig, vært rystet over en jukseskandale. Det hele startet når vår kjære Magnus Carlsen skulle møte det 19-årige sjakkfenomenet Hans Niemann i en turnering i St. Louis. Niemann vant partiet, og rett etterpå så sa Magnus Carlsen at «Sorry, jeg trekker meg fra hele turneringen». Ok, dårlig taper. Dette ga han beskjed om i en ganske kryptisk tweet, hvor han også linket til et ganske kjent intervju med fotballtreneren José Mourinho. I prefer really not to speak. If I speak, I am in big trouble. Og når de da tilfelligvis skulle spille match igjen, bare en uke senere, så ble det et av de korteste partiene noensinne. Etter en omfattende granskning viser det seg at Hans Niemann angivelig har juksa mer enn 100 ganger. Men en av de villeste teoriene går ut på at han kan ha hatt en form for vibrerende instrument i rumpa. Og nå er ikke jeg noen ekspert på det feltet, men jeg har hørt av en venn at det finnes noen sånne ting man kan putte i rumpa som noen kan kontrollere med en fjernkontroll fra et annet sted. Men det var bare hva en venn fortalte meg. Så, ja. Analkuler eller ikke analkuler, noe er gærent i sjakkverden. Hva tenker du? Tror du Hans Niemann har hatt noe greier i rumpa mens han har spilt mot Magnus? Eller tror du han spiller fair? Du trodde vi var ferdig med drama? Nei du. La oss bare se et lite klipp fra Skal vi danse? Av alle ting. Merete, hva synes du om dette? Vi hadde en president Kennedy som sa de store ordene I have a dream. Og det er klart at ord blir veldig sterke. Var det han som sa det? Nei, det var jo ikke
var jo ikke John F. Kennedy som sa det. Skal vi danse dommer? Merete Linjære uttalte forrige lørdag på TV-sendingen at det var president John F. Kennedy som uttalte «I have a dream». Det kommenterte rasisme i Norge-leder Jamal Sheikh var et tilfelle av «whitewashing». Merete whitewashed bokstavlig talt talen til MLK og ga den til Kennedy. Og hele dette er jo nesten litt morsomt, fordi de hevde da altså at hun her, Merete, har bevisst gjort en vurdering og tenkt sånn, det er Martin Luther King som har sagt «I have a dream», men han var jo svart, han var jo mørk i huden. Kan jo ikke gi creds til en som er mørk i huden, æsj! Og så har hun bare tatt en annen president som var hvit. Tror vi helt ærlig at det var tilfellet? Stakkars Merete. Hva tenker du? Har hun gjort det med vilje? Er dette rasisme fra Merete? Vel, drama er det i hvert fall. Ja, dronning Elisabeth er død. Jeg vet liksom ikke hvor mye det er å si på det. Er det morsomt? Nei, men bryr jeg meg? Det har kommet en litt morsom sak ut av det her i hvert fall. Her hilser VGTV nesten på Kong Charles den tredje. Se hvor nærme han og hans er der, og der ute i hjørnet der, så er det en VGTV-journalist. Det er jo litt artig å ha blitt left hanging av en konge. Ja, nei, det er klart det er sak. Det er klart at det er sak. Dette er viktig. Ikke si at dronningen ikke døde for noen ting. Oh boy. YouTuberen Dream har endelig vist ansiktet sitt. Hvis du ikke aner hva jeg prater om, så er dette en av de største Minecraft-youtuberne der ute, kanskje til og med den største. Han har over 30 millioner subs. Men inntil nå så er det ingen som har visst hvordan han ser ut. Vi har bare hørt stemmen hans. Og under premieren som gikk på YouTube, så var det over 1,5 million mennesker som så på samtidig. Hei. Hei, vent litt, jeg føler jeg har sett han før. Ja, jeg tenkte, ja. Har du ikke sett Shrek? Shrek, når Shrek blir menneske, det er menneskeversjonen av Shrek. Det er i hvert fall en likhet der, det er ikke så fryktelig ulikt. Inspirert av Dream, så har jeg valgt å avsløre mitt ansikt også. Jeg har holdt det skjult alt for lenge, så er dere klar? Her kommer det, folkens. Husk å klikke like og abonner. Vi skal over til dagens plussak, som denne gangen kommer fra Dagbladet. Emil 22 lever av sin store penis. Men hva er dette? Å, jeg kan dessverre ikke lese hele den saken. Jeg som hadde så lyst å lese veldig mye om Emil sin gigantiske penis. Folkens, dere er rett og slett bare nødt til å bli medlem. Fordi dere må hjelpe meg. Stable meg på beina økonomisk, så at jeg kan lese sånne viktige artikler som det her. Hvordan skal det gå med meg hvis ikke jeg? Hvordan skal det gå med deg hvis vi begge ikke vet om Emil sin gigantiske penis? Ja, nå har jeg dratt det litt langt. Litt langt der, altså. Ok, vi går videre. Husker du Paradise? Jeg skjønner godt hvis du ikke gjør det. Altså, ikke... Uansett, Elea Winther, en av de mest sympatiske deltakerne der inne, har avslørt en ganske syk detalj. Ja, jeg tør du ikke bæsje på Paradise. Så det gikk 4 uker uten å bæsje? Ja. Nei! Jo! 4? 4 uker? 4 uker uten å bæsje? Er ikke det farlig? Sånn veldig farlig? Hva er verdensrekorden i det? Men hei, hvis du ser på, Elea, beklager på det dypeste at jeg var litt krass i kritikken av deg når du var på Paradise. Men her skal du få kudos. For dette er imponerende. Dette er skikkelig kult. Det er også litt farlig. Jeg skal ikke anbefale å gjøre det mer, på en måte, men... Helt til slutt, verdens beste forbilde, Jenny Huse, har tydeligvis begynt med musikk. Og har nettopp lagt ut en låt som heter for Liggelista. Dette fant jeg ut rett før jeg gikk i opptak, egentlig. Det var noen av dere som postet i Discorden, så shout out. Nok en gang, join Discorden hvis du vil være med å påvirke showet. Jeg har ikke hørt den enda, så hvorfor ikke bare ta en live reaksjon? Ja, ok, nei, nok internett for i dag, tenker jeg. Vi sier det her. Det, ja. Hvis du ser på Jenny, please ikke bank meg. Ta eller abonner på kanalen, sånn som alle de kule gjør, ikke sant? Ikke sant? Vi er alle enige om det. Vi abonnerer på kanalen, ikke sant? Ja.
Og hvis du som ser på har lyst til å påvirke showet, så minner jeg nok en gang på om at du kan bli med i Discord-serveren. Tips meg om ting i kanalen som heter Hva skjer? Så kanskje du blir med i neste episode. Og hvis du har lyst til å støtte meg, være min sugar mommy eller daddy, og samtidig få noen kule ting tilbake, som for eksempel eksklusive medlemsvideoer som ingen andre får lov til å se, så kan du bli medlem på kanalen. Tusen takk. Ok, men da tenker jeg det gjenstår bare å si en ting. Takk for maten.